President, jeg forsto at representanten Støre var misfornøyd med at ikke det var noen ledende fra regjeringspartiene til stede. Dette innlegget er for å oppklare en misforståelse om at han da ikke hørte særlig godt etter når de ikke ledende hadde ordet, nemlig undertegnede. Jeg sa ikke at Arbeiderpartiet og Høyre var enige om formuesskatten. Det jeg sa om den var at jeg synes at det virket som kontakten med virkeligheten var relativt beskjeden. Der snakket jeg ikke om enighet. Når jeg snakket om enighet, så var det forholdet at Arbeiderpartiet gjorde ingenting reelt for å bruke mindre oljepenger i budsjettet i fjor høst. De gjorde ingenting nå. Og så sa jeg, det må bety at vi egentlig er enige.